Svein Erik Berner har vært en flittig gjest på en rekke bibliotek de siste årene. Her er Child Neurology av John Menkes. I studiene av medisin og norsk vaksinehistorikk har Berner gjort viktige funn. Her er ett av dem. Vaksinetallene fra folkehelsa er ikke med i legemiddelkontrollens statistikk. Når vi undersøker dette, finner vi følgende. Allerede i 1981 innskjerpet legemiddelkontrollen i dette brevet om vaksinekontroll at meldingene om både bivirkninger og komplikasjoner skulle rapporteres videre til bivirkningsnemnda. Så skjedde ikke. Når helsepersonell rundt i landet satte vaksiner, var de lovpålagt å rapportere alvorlige bivirkninger, men folkehelsa, som mottok meldingene, lot rapportene ligge. Virkningen av dette var at folkehelsa usynliggjorde hundrevis av bekymringsmeldinger fra Helse-Norge og silte vekk meldinger om mulige alvorlige skader fra statistikken ved å kalle dem nær krybbedødstilfeller. I perioden fra 1978 til 1985 registrerte folkehelsa 127 komplikasjoner etter trippelvaksinen, og som vi har sett, flere hundre bivirkninger. Legemiddelkontrollen har registrert bare 4 meldinger i samme periode. Registreringen sviktet. En systemsvikt rik på konsekvenser. There are lots of people who do not think that vaccines can produce damage. Because they shouldn't produce damage, they feel they don't. I et brev fra 1981 om kontroll av folkehelsas vaksineproduksjon skriver instituttets daværende sjef til helsedirektøren, og vi gjengir brevet for dagens vaksinedirektør. Det bør understrekes at instituttet hittil ikke har gjort observasjoner eller mottatt rapporter som kunne tyde på at dets egne produkter leilighetsvis eller jevnlig ikke holder mål med hensyn til effekt og ufarlighet. Kort sagt, instituttets vaksine er trygg, og det er ingen rapporter om skadelige virkninger. Grunnen til at direktøren ville gi det bildet var vel at han mente at det var uttrykk for sånn som forholdene reelt var. Jeg kan jo ikke si det. Altså, bivirkninger, som sagt, det må man regne med. Jeg vet jo ingenting om hva disse 12 komplikasjonene var, men jeg vet at et år tidligere så var det meldt ganske mange, og da vi gikk inn og så nærmere på det, for der var de klarere beskrevet, så var det barn som hadde hatt feber og var kommet på sykehus. Eilert ble skadd høsten 1981. Flere enn 1 million friske norske spedbarn har fått vaksine fra folkehelsa sprøytet inn i kroppen. Berner spør seg om folkehelsas vaksineproduksjon kunne ha fortsatt helt fram til 1984 dersom bivirkningsstatistikken var offentlig kjent. Allerede i 1977 var inspektører fra Helsedirektoratet på inspeksjon i folkehelsa. De avdekket oppsiktsvekkende store feil og mangler ved produksjonen. Likevel fikk folkehelsa fortsette produksjonen av vaksine i strid med vesentlige produksjonskrav om sterilitet, kontroll av innholdet, oppbevaring, kunnskap om hvor vaksinene ble brukt, og hvem som fikk dem. I rapporten fra 1977 skriver kontrollørene følgende. Produksjonsforholdene for legemiddeltilvirkning ved SIF er meget utilfredsstillende, og det krever svært omfattende tiltak for å bringe standarden opp på et akseptabelt nivå. Og eventuelle feil vil til dels kunne få omfattende følger, ettersom noen av produktene brukes av usedvanlig store og til dels spesielle pasientgrupper, influensavaksiner og i enda høyere grad difteri, tetanus, kikhostevaksinen. Hvordan vil du karakterisere den produksjonen av vaksinen som foregikk på Folkehelseinstituttet på den tiden? Den var nok ikke på det nivået vi mener vaksineproduksjonen bør være i dag, på noen som helst måte. Men den holdt jo de kravene som inspeksjonsmyndighetene, som på det tidspunktet var Helsedirektoratet, stilte til oss den gangen. I 1982 var det nye inspeksjoner. Fortsatt ble produksjonen vurdert som uforsvarlig. Det foregikk dyreforsøk innen samme område som vaksineproduksjonen, rapporterer inspektørene. Også bedriftshelsetjenesten var her, i et miljø som skulle være sterilt. Også denne nye rapporten fra inspeksjonen i november 1982 blir liggende.
Tror du at det er noen som faktisk er skadd av disse vaksinene uten at de er kjent for folkehelsa? Jeg kan ikke svare på det spørsmålet. Jeg tror, som sagt, ut fra totalvurdering av det som finnes av undersøkelser, at en direkte årsakssammenheng er lite sannsynlig, men utover det så kan jeg ikke svare om enkelttilfeller. Først ut på høsten året etter går Sosialdepartementet inn i saken. Men da med hurtigtogsfart, politisk hurtigtogsfart. I oktober 1983 bestemmer sosialministeren at produksjonen av vaksiner skal stanses. I et brev skriver sosialministeren og helsedirektøren at den ser med stort alvor på det som i den senere tid er fremkommet om bivirkninger og spesielle produksjonsvansker ved instituttet. Sosialdepartementet krever en handlingsplan for vaksineproduksjonen. Det gis 6 ukers frist. Først nå rapporterer Folkehelsas interne kontrollsjef til Helsedirektoratet. Kontrollfunksjonene er nedbygd i faretruende grad. Det turde være velkjent at dette har hatt meget uheldige konsekvenser. The thing that I wanted to know, and one of the curious things is, what happened after the government withdrew the vaccine? Jo, da Folkehelsa sluttet å produsere vaksiner selv, skjedde følgende. Og dette var i 1984. Antallet registrerte komplikasjoner synker. Folkehelsa slutter å produsere egen vaksine, samtidig slutter det å komme meldinger om alvorlige hendelser. Folkehelsa tappet sin siste egenproduserte vaksine 10. januar 1984. Gradvis ble den egenproduserte trippelvaksinen erstattet av vaksine fra en internasjonalt anerkjent legemiddelprodusent, og registrerte komplikasjoner nærmer seg null. Likevel knytter det seg en vemmelig mistanke om at selve typen vaksine er farlig, selv om produksjonen skjer under forsvarlige forhold. Og i 1998 ble den byttet ut med en ny type trippelvaksine som beviselig har færre, betydelig færre bivirkninger. Det er denne barna vaksineres med i dag. 2 uker ut i 1984 gjør Folkehelsa altså sin siste tapning av egenprodusert trippelvaksine. Folkehelsas vaksineavdeling oppløses, og all produksjon av vaksine stanses. Hele prosessen holdes skjult, unntas offentlighet. Det heter seg at det ble for dyrt å produsere vaksiner i Norge. Systemet har flere ganger og gjennom flere statsråder informert Stortinget på en måte som tegner bildet av en vedvarende fortielseskultur i Vaksine-Norge. Det ble sagt at alt var trygt og godt og uten bivirkninger. Datidens politiske ledelse, Leif Arne Helø og Astrid Nøkleby Heiberg, sier til oss at de ikke kan huske denne omfattende og vesentlige endringen i norsk helsepolitikk. Herre. Kan du banke i veggen? Ta veggen? Banke i veggen? Han er klok? Han er superhyggelig. Det er grunn til å stille spørsmål om Eilert og Eilerts familie er de eneste i landet som ikke har blitt tatt seriøst etter en vaksineskade. Folkehelsas egen statistikk kan tyde på at det er flere. Den viser at det er registrert flere hundre komplikasjoner. Og hør nå, doktor John Menkes, eksperten på vaksineskader, sier følgende, og dette er ren statistikk. Ut fra tallet på vaksinerte er det sannsynlig at totalt 20-30 barn har dødd, eller er alvorlig skadd i Norge som følge av vaksineprogrammet mot kikhoste. Hvor mange barn do I expect? I'd say 20-30. What could they have been labeled as, other than these children who are affected? As I said, they could have been labeled as sudden infant death syndrome, if they did die, or near-miss sudden infant death syndrome. They could have been labeled as cerebral palsy with epilepsy, or they could have been labeled as some viral meningitis, something like that. Hard to say. Folkehelseinstituttet i Norge er uenig i denne vurderingen fra Dr. Menkes.